Dagen Odin er jo den viktigste festkonferansen i Norge. Den har jo gått i mange år, og det er så herlig å være her. Endelig igjen å treffe alle de flotte testfolka som lever og ånder for test og kvalitetssikring og testfaget i det, både store og i det små. Dagen har vært kjempefin. Masse folk, høy temperatur, diskusjoner om testing går livlig, og vi utveksler erfaringer på løpende bånd. Foredragene har vært gode. Ja, kort sagt, veldig bra.